Vi kommer litt mer tilbake til den, og vi skal ha en panelsamtale. Men nå, dere, skal vi møte en prisbelønt journalist. Jeg snakket tidligere i dag om hvor viktig det er at vi har den fjerde statsmakt, som graver der hvor makten har størst vilkår til å bruke mange fine ord eller titler eller profesjoner til å frata oss frihet og myndighet til å bestemme over eget liv. Mona, du har vunnet veldig mange priser. Du har gravet i saken om psykiatrien, såkalte psykiatriskandalen i VG. Veldig viktig for å avdekke makt og tvang overgrep. Og så fikk du den store journalistprisen i 2019, også Scoop-prisen i 2019, for Tolga-saken. Den saken som i hvert fall vekket en del oppmerksomhet også hos våre politikere, og veldig mye hos folk flest. Og hvis vi skal komme videre, så er vi nødt til å få med oss folk til å forstå hvordan virkeligheten faktisk ser ut. Jeg er veldig stolt og glad over at du er her. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk. Hjertelig takk for at jeg får komme hit. Jeg heter Mona, og jeg jobber i VG på en avdeling som driver med undersøkende journalistikk. Og sammen med Frank Haugsbø og Maria Mikkelsen så jobbet jeg i om lag 14 måneder med denne saken, som internt i VG først var omtalt som vergesaken, men som ganske kort tid etter publisering ble kalt Tolga-saken. Så det var i utgangspunktet en sak om tre brødre, Magnus, Lars-Peder og Arvid Holøyen. Men når vi så på de utfordringene og de feilene som ble begått mot disse tre brødrene, så ble det en nasjonal sak om diagnostisering, om kommunale tilskudd og om vergemålsordningen. Så det jeg tenkte å fortelle litt om i dag, det var hvordan saken kom til oss. Hva som gjorde at det gikk fra å være tre enkeltstående historier til å bli en nasjonal sak. Og hva som gjorde størst inntrykk på oss som jobbet med den. Vi har publisert over 100 artikler i denne serien, og jeg regner ikke med at alle har lest alt. Derfor har jeg laget en liten video på 2 minutter som oppsummerer saken og de funnene vi gjorde. Så tenkte jeg begynte med den, og så skal jeg fortelle litt mer etter hvert. Var det noen som spurte om din mening? Nei. Aldri. Kjenner du deg igjen i den diagnosen? Nei. Nei. Jeg har aldri kjent meg igjen på. Ikke som jeg er i dag, nei. Diagnosen hadde hodet, ikke sant? Så da ble du sikkert litt mer utsett av. Sett litt mer ned på da, kanskje. Kanskje ikke like bra eller like flink som alle andre i alt, så det blir for lettvint å sette folk på den diagnosen. Jeg må jo si at Magnus, at jeg må jo bare beklage. Jeg synes det er riktig at når man lokalt sier unnskyld, og jeg mener det, vi også skal gjøre det, tror jeg, fra alle myndighetssider i dag. Det er ikke slik at folk skal bli fratatt myndigheten over sitt eget liv. Noen har fått en diagnose de ikke skulle hatt, noen har fått midler de ikke skulle hatt, og noen er satt under vergemål som de ikke skulle vært satt under. Jeg har ikke tenkt på så veldig mye.
Den har jo blitt tatt fra friheten, og det har jo hemmet oss i mye, da. Diagnosene er brukt feil. Sakene var ikke tilstrekkelig opplyst for å opprette vergemål, og da dette likevel ble gjort, skulle disse vergemålene ha vært opphevet tidligere. Nei, jeg kan fylle diesel når jeg vil, og kjøpe meg mat når jeg vil. Betale regninger selv. Nå er vi fri. Hvordan kom den saken til oss? Hver eneste dag så får VG rundt 300 tips fra våre lesere. Og ofte er det ganske sterke personlige historier. Det er bare et fåtall av de sakene vi har tid og mulighet til å gå inn i. Og saken om de tre brødrene på Tolga var en av de som ble sendt av en venn av familien da i våren 2017, rett etter at brødrene hadde fått vergemål. Det er ikke helt, det var ikke opplagt for oss at dette var en sak vi kom til å gå inn i. Det var mye komplisert informasjon. Det var en historie med veldig mange tråder. Vi hadde nesten litt vanskelig for å tro at det som sto der kunne stemme. Og det var en sak vi var usikre om vi kunne prioritere. Men kollegaen min, Frank, han hadde akkurat flyttet fra Bergen og var vant til å reise mye i jobb, så han var litt utålmodig. Så han fant ut at han hadde lyst til å ta en tur opp til Østerdalen og finne ut hva som faktisk lå i den saken. Og det er vi veldig, veldig glad for at han gjorde. For da han kom hjem fra Tolga, så hadde han med seg en historie som trigget ganske mange av disse journalistiske ryggmargsrefleksene. Så han fortalte om tre unge menn som i flere offentlige instanser hadde blitt behandlet som ett individ. Han fortalte at i søknaden om vergemålene som var sendt fra NAV-sjefen i kommunen, der kommunelegen hadde vært inne og lagt ved sin vurdering, så ble det hevdet at alle tre brødrene hadde diagnosen psykisk utviklingshemming. To av brødrene sa at de aldri hadde hatt diagnosen, aldri hadde blitt utredet, og ikke forsto hvor dette krysset i søknaden kom fra. Og i tillegg så fortalte familien at ingen av dem hadde møtt kommunelegen som hadde sendt søknaden. Hun var ganske ny i jobben, og de sa at de hverken hadde møtt eller snakket med henne på telefon. Så etter, det her var en sak vi publiserte, en enkeltstående sak om familien, i da juni 2017. Og like etter at vi hadde publisert saken, så fikk Frank tilsendt flere dokumenter fra familien. Og det her er det første som skjer som gjør at dette går fra å være en enkelthistorie til å bli noe vi bestemmer oss for å bruke ganske mye tid og ressurser på å følge opp. Fordi i journalen til Arvid, som da har diagnosen lett psykisk utviklingshemming, så har hans fastlege noen år tidligere skrevet at han skal utredes ved Sykehuset Innlandet, og at årsaken til dette er en henvendelse fra kommunen som har etterspurt diagnoser som velger mer inntekter til kommunen. Og det står også at fastlegen er usikker på indikasjonene for dette. Og det journalnotatet ble veldig viktig for oss, fordi det var første gangen vi i det hele tatt hørte om at det var en sammenheng mellom diagnosen psykisk utviklingshemming og de kommunale tilskuddene. Fordi hvert eneste år så skal norske kommuner fylle ut dette skjemaet. Det er et veldig enkelt skjema med antall personer som har psykisk utviklingshemming i kommunen, som er over 16 år, og som mottar en kommunaltjeneste. Og det tallet som kommer inn der, det avgjør hvor mye kommunen får i frie midler. Altså det er rammetilskuddet som de har anledning til å bruke der kommunen mener det er størst behov.
Og totalt sett så dreier dette seg om fordelingen av over 1 milliard kroner I året. Så vi begynte med å hente inn disse tallene fra alle kommuner gjennom 10 år, og fant ut at det I løpet av denne perioden hadde blitt registrert 3000 flere personer med psykisk utviklingshemming I Norge. Eksperter på diagnostisering kunne ikke se noen naturlig grunn til at man skulle ha et så kraftig økning. Og en av de kommunene som hadde hatt en kraftig økning var Tolga kommune. Så det vi satt igjen med som et ganske stort spørsmål var jo hadde Tolga kommune rapportert inn brødrene med denne diagnosen som ikke var å finne I deres pasientjournaler og som ikke som de selv to av brødrene sa at de ikke kjente seg igjen I. Og hadde da kommunen mottatt penger som de ikke skulle hatt. Og det er ingen som blir informert om I hvilken grad man en del av denne registreringen. Det kun en intern kommunal registrering. Men sånn at vi som journalister hadde ingen mulighet til å få se disse tallene eller be om innsyn I en oversikt over dette. Det vi kunne gjøre, det var å bistå brødrene til å selv be om disse opplysningene om seg selv. Og etter 2 måneder så fikk de da svaret fra kommunen at ja, vi har gjennom flere år, minst 5 år, registrert deg som psykisk utviklingshemmet og mottatt da over 1 million kroner I år. Samtidig som vi jobbet med saken, og det var ganske mye dokumentasjon, og det var mye vi skulle hente inn, så klaget brødrene på vergemålet, var tydelig på at dette ønsker vi ikke. Og det førte også til at Magnus og Lars Peder ble utredet på nytt etter 10 måneder. Der konkluderte psykologspesialisten med at De har ikke diagnosen. Det helt uforenlig med lett psykisk utviklingshemming, de resultatene Lars Peder hadde. Og det var jo brødrene selv sa jo, ja, selvsagt var det sånn. Men samtidig så står de der med skjemaer og dokumenter som har gått gjennom 3 instanser I det offentlige Norge, hvor det skrevet under at de reelt har denne diagnosen. Vi hadde jo veldig mange spørsmål til kommunen, vi hadde spørsmål til fylkesmannen, altså hva det egentlig som har skjedd her? Og allerede 6 uker før vi hadde noen sak på trykk, så tok vi kontakt med veldig mange spørsmål til Tolga kommune. Men til tross for at brødrene da hadde opphevet taushetsplikten I sine saker, Så avviste kommunen å svare på noen spørsmål. De ville heller ikke svare på mer generelle spørsmål om økonomi, om registrering, om de økningene de hadde hatt. Den eneste setningen vi fikk var beskjeden om at de hadde fulgt alle regler. Og det samme gjaldt også andre ansatte I kommunen, I NAV og ved vergemålsavdelingen hos fylkesmannen I Hedmark. Så hverken spørsmål om brødrenes sak eller om saksbehandling og vergemålsvurderingene ble besvart. Så noen dager før vi skulle publisere så dro vi opp til Tolga for 6.-7. gang den sommeren og lot da alle brødrene lese gjennom all tekst, se alle bilder, se alle videoer, se alle potensielle forsider. Og vi gjorde det også på tomannshånd med hver av de, sånn at vi kunne føle oss trygge på at saken ble noe de kunne stå inne for, noe de ønsket å ha på trykk. Og det litt viktig I en sak hvor du vet at du går veldig langt inn I privatlivet og inn I på områder som kan være ganske såre. Og det følte jeg var en veldig stor trygghet at jeg hadde den runden hvor hver og en fikk muligheten til å trekke seg og si at han ikke ønsket å være med.
Men de valgte det, og i oktober i fjor så publiserte vi den saken, både på nett og papir. Og i løpet av en helg da, så ble saken leset over 1 million nordmenn. Det fikk mye oppmerksomhet i både dagene og ukene som fulgte. I torsdagen etter vår publisering, så ble yngstebror i familien, Magnus, invitert til debatten på NRK. Der han møtte ordfører Ragnhild Aashaug. Og for han var det en veldig, veldig stor oppreisning, fordi etter å ha følt i nærmere 2 år at han ikke ble hørt og ikke ble trodd på når han sa ifra hva han ønsket, så var det i hvert fall noen som sto og hørte på han da. Og det var veldig, veldig mange i Norge som hørte på han da. Og så en drøy uke etter publisering så innkalte 3 statsråder til pressekonferanse og beordret da en full gjennomgang av Tolga-saken, både på diagnostisering, på kommuneøkonomi og på vergemålsområdet. Så en av de tingene som gjorde størst inntrykk på meg ved å jobbe med saken, det var da fylkesmannen i Hedmark bestemte seg for å oppheve vergemålet til Magnus. Han var da den siste av brødrene som fortsatt hadde verge. Og til tross for at han da gjennom 2 år hadde sendt brev, hadde sendt e-poster, hadde ringt og sagt ifra om at han ikke ønsket verge, at han ikke hadde diagnosen som sto i skjemaene, så fortalte en ansatt hos fylkesmannen at det var først da han så et intervju med Magnus på Dagsrevyen, at han forsto at Magnus ikke ønsket vergemål. Og 5 dager etter at saken var på trykk, så opphevet fylkesmannen vergemålet. Og det som er ganske spesielt var at både VG og NRK fikk den beskjeden før Magnus fikk den selv. Fordi for brødrene så handlet dette først og fremst om vergemål. Altså diagnosen som lå der til grunn og de pengene kommunen fikk, det var jo ting de ikke hadde visst om fra før. Det var jo først når vergemålet kom at de selv merket konsekvensene av de feilaktige diagnosene. De var veldig tydelige. De ønsket å styre egne penger, de ønsket å kunne åpne sin egen post. Vi brukte litt tid på å forstå det, for vi prøvde jo å lese den nye vergemålsloven, og der sto det jo ganske tydelig at hovedreglen er at det er en frivillig ordning. Men brødrene som var så tydelige på hva de ønsket, hvorfor var de likevel, hadde de likevel fått verge? Så et viktig svar på det lå i legeerklæringene som fulgte med denne søknaden fra NAV om vergemål. Og denne kommunelegen som de aldri hadde møtt, det visste at det var riktig. Hun hadde da erklært med et kryss at ingen av brødrene hadde samtykkekompetanse. Og hun skrev også en kort felles begrunnelse for alle 3 brødrene for hvorfor de ikke var samtykkekompetente. Og dette er jo viktig fordi vergemålsloven som hovedregel sier at vergemål er frivillig og åpner for unntak for personer som ikke har samtykkekompetanse. Og når vi spurte jurister om eksempler på hva, altså, når er det man skal bruke unntaket, når er det det kan komme til nytte, så var eksemplene som ble nevnt, var jo altså, personer som ligger i koma, personer som er alvorlig demente, alvorlig sinnslidende. Men vi så jo at det også skjedde for de 3 brødrene, som var ganske tydelige på hva de ønsket. Så hvis det skjedde de 3, kunne det også skje andre mennesker i Norge. Og hvordan skulle vi finne det store bildet? Vi tok kontakt da med Statens sivilrettsforvaltning, som både er fag- og klage- og tilsynsorgan for vergemålsordningen. Vi inviterte oss selv litt på et møte og fikk lov til å komme og høre litt om datasystemet deres. Altså, hva er det de registrerer av informasjon om hvert enkelt vergemål? Og etter at vi hadde vært der, så dro vi hjem, og så sendte vi en innsynsbegjæring om å få lov til å få data anonymisert om samtlige vergemål i Norge.
Og det fikk vi i juni i fjor. Da fikk vi data på 66.400 aktive vergemål. Og vi har heldigvis folk som veldig mye flinkere til å jobbe med data enn det jeg som hjalp oss å lage en base som gjorde at vi kunne se uttrekk på de dataene vi satt. Samtidig så fikk vi beskjed om at altså, lengre tilbake i tid så var datakvaliteten lav, og skulle vi bruke dataene så måtte vi gjøre det med varsomhet, men at det siste halvåret, altså første halvår 2018, hadde man begynt å registrere det som man mente man hadde. Sånn at vi bestemte oss for å bare se på det halvåret. Det var nok data til at vi mente det var interessant. I løpet av første halvdel av 2018 så fikk 3517 voksne nordmenn et vergemål. I 43% av sakene så ble vedkommende beskrevet som ikke samtykkekompetent. Og fylkesmannen hadde kun snakket med 5% av de som fikk opprettet vergemål i det første halvåret i fjor. Så med bakgrunn da i de tallene så sa både daværende justisminister Tor Mikkel Wara og at man måtte erkjenne at det vil finnes et antall som har fått vergemål mot sin uttrykte vilje, at man ikke kjenner det tallet i dag. Det ble også besluttet at man i løpet av året i år skal kontakte 18.000 vergehavere for å tydeliggjøre at det er et frivillig tilbud og se om det er personer som ikke skulle ønske å ha det. Så blir jeg, når jeg snakker om saken, så blir jeg veldig ofte stilt spørsmål. Altså, hva er det som gjør størst inntrykk når du jobber med en sak som har veldig mye tall, men også veldig mye nære personlige historier. Jeg tror jeg skal nevne to ting, og det ene er noe som har forbauset meg og egentlig irritert meg. Og det er det jeg opplever som en ganske stor arroganse fra offentlige myndigheter på hvordan Magnus Holøyen ble møtt. Og det var i flere måneder så var han den eneste av brødrene som fortsatt hadde verge, og det var begrunnet i en diagnose han aldri hadde hatt. Men på grunn av det ene krysset for at han manglet samtykkekompetanse, så ville verken Tolga kommunen eller fylkesmannen respektere hans ønsker om å svare på spørsmål, om å oppheve taushetsplikt i hans sak. De ville heller ikke gi han innsyn i hans egne dokumenter eller hans egen sak. Og i stedet for å legge til grunn det hans uttrykte ønske, så bestemte fylkesmannen seg for at han måtte til en ny utredning hos psykologspesialist for å vurdere om han forsto konsekvensen av å oppheve taushetsplikt, om han forsto konsekvensen av å se sine egne dokumenter. Og det var det 9 måneders ventetid for å få. Den andre og kanskje sterkeste minnet for meg er positivt. Det var dagen etter at Magnus Holøyen både hadde fått opphevet vergemålet sitt, og han hadde vært i studio på debatten på NRK. Og så fikk jeg en telefon da fra vakta nede i vegghuset som sa at det står han og venter på deg i første etasje. Jeg tok heisen ned, og der står Magnus med en konfekteske fra hele familien, og så et kort hvor det står blant annet «Uten dere hadde vi ikke kommet så langt. Takk!» Så med det sier jeg takk for meg også. Gjorde veldig sterkt inntrykk på oss også. Jeg tror egentlig veldig mange som sitter i denne salen kunne tenke seg en journalist som deg på sin sak,
på saker vi vet om og folk vi har truffet. Og vi er bare veldig takknemlige for måten dere har jobbet på, så systematisk og så godt. Vi mener at dette åpner veien for en helt ny måte å forstå folks muligheter og mangel på muligheter i Norge. Så tusen takk. Tusen takk.